Neste taler er representanten Bård Hoksrud. Skei Grande, vær så god. Ja, president, en kort mening, en info og en avslutning. Det heter ikke barnepornografi, president. Det heter overgrepsbilder mot barn. Det synes jeg dette denne salen bør ordne opp i. Til salens informasjon er det ca. 100 overgrepssaker mot barn som ligger i Oslo politi alene, som ikke de har ressurser til å etterforske. Her kjemper vi liksom om vi skal oppklare alt. Men det ligger masse barn der som politiet ikke har ressurser til å helt tatt møte. Jeg tror at dette her kommer til å være et vedtak som våre barnebarn kommer til å dømme oss for. De kommer til å være flau over at vi har gjort det. Jeg har lyst til å avslutte med et sitat fra Star Wars, når de avbryter sitt demokrati med vedtaksform, og Paddy avslutter det med at det er altså slik friheten dør, til stående applaus. Neste taler er representanten Bård Hoksrud.